Man kan gå bort dit bare sånn. Vi går og ser på raske. Det er så mye folk. Sånn. Hæ? Hva sa du? Det er så mye folk. Eller? Ja, men her kan vi gå på den. Fra toget, ja. Ja, nei, jeg skal ikke filme folkene nå. Tar alle raske tider. Fullt av klær og sånt. Barnevogn da. Hva som han kastet her da? Her? Mm. Ja, sier han. Fullt av sånn. Dagerom da. Fullt av klær, madras da. Barnevogn. Det er så snudd at det løper jeg med å finne hele veien nå. Jeg lurer på hvordan jeg får alt dette kastet. Sånne folk, så er det noe film. Nå er det jo. Rann og skrik. Det er raskere. Kjellig, tror jeg. Så. Kjellig raskere. Ja. Det er som å... Sverige, da. Ja. Nå er det kjellig. Jeg ser det. Man må ta... Det som har gått som manka, du. Nå har ikke det. Den kommer plutselig over. Kom. Man skal bli rann og skrik der også. Hæ? Jeg vet ikke, hva er det? Karkat da. Så blæser man. Det er veldig kaldt da. Fyset da. Det er kaldt det ble. Det er skikkelig kaldt da. Jeg har også gått med klær ut. Jeg har også kjørt en støy i sønn. Hva er det? Ok. Men så spurte vi bad. Ja. Bade meg, ja, så kaldt er det, så. Ingen som bader nå. Det er så kaldt. Jeg kjenner hele noe. Skal du bare gå bort på remene nå? Inn på... Ja, ja. Ja, en skudd der. Jeg kjenner bit etterpå, Robin. Ja. Vinker du der på meg da? Ja. Ja. Liksom, man bare går. Sånn ut på toget. Jeg må si ok, folkens. Det var så litt rar begynnelse. Det her gikk en reflade. Jeg trodde jeg skulle ta her inn til bilen. Men nå kan jeg bare gå en liten tur. Jeg er liksom sur.
Og vinden. Det er skader. Det er mye mørkt allerede her. Til byen. Jeg har jo vært her og ta dem, ikke rundt om Annika, men spøytappen. Pisbeter. Jeg har tatt den. Herregud. Jeg har jo vært her. Jeg tar den spurtappen. Jeg husker ikke gans da. Men ikke Peder, men det er noe annet noen. Det er creepy. Jeg tror den her ikke reier på stedet. Ja. Ser du hva det er med? Ikke bare inn i selve byen. Thank you.
Herregud. Datter. Så er det litt sånn. Thank you.
Nei, jeg tror det er best å slå over, jeg tror det. Nasen min ringer jo sånn nå. Åh, faen er det hardt. Unger i trunnene tok jeg jo sprøyt opp min. Pis, Peter. Det var rart da, altså. Han må bare lukke det da, altså. Nå ble det jo sikkert et år eller to siden jeg har vært her da. Tror jeg. Jo. Altså. Så hører ikke vi, så hører jeg ikke neste film. Det er jo halve vina. Det er jo fint på noen ting da. Uff, herregud. Så snakkes vi på neste film. Ha det bra.